Advent og ventetid. Ventetid, det kan oppleves veldig ulik for hver en av oss. Hvis du venter på noe gøy, så går gjerne tida fort. Venter du på noe du gruer deg til, så kan det av og til hende at ja, tida går litt fort, men det er egentlig litt kjedelig at det går fort. Det er veldig annerledes å vente på noen på en flyplass, som åh, de er det lenge siden jeg har sett. Som for eksempel å gå til tannlegen, for det er ikke fullt så kult. Jeg skal være den første til å innrømme at akkurat det å vente er ikke min største egenskap. Jeg har ikke så veldig stor tålmodighet, så det å vente, det er av og til noe man må prøve seg på, og øve seg på. Og venter du på for tida? Kanskje venter du på julefreden? På at noen skal komme hjem og endelig blir det jul? Kanskje venter du på en ny vaskemaskin? Eller kanskje venter du på en pakke i posten? Kanskje venter du på vaksine? Eller åh, om jeg endelig kunne få en god klem? Det er mange ting å vente på. Salmisten David, han sier det sånn at «Men nå, Herre, hva skal jeg vente på? Bare mitt håp er i det». En ting er å vente, noe annet er å forvente. Ofte så har vi veldig høye forventninger, og det er ikke alltid like enkelt hvis forventningene ikke innfrir. Israelsfolket, de ventet på noe stort. De ventet på at en konge skulle komme. Så når Jesus ble født i en liten ynkelig stall med en krybbe som seng, da var det ikke veldig mange som syntes at dette svarte til forventningene. Men konge var han allikevel, selv om han var født i en liten stall. Og han gjorde det han var kommet for å gjøre. Så enkelt og stille kom Gud til vår jord. Så høyt er jeg elsket av Jesus, min bror. Dette er en kjent julesang som vi ofte hører på. Og det siste verset der, det sier også noe om hva som skal skje videre. Fra krybba til korset gikk veien for deg. Slik åpner du porten til himmelen for meg. Velsign oss, vær med oss, gi lys på vår vei. Så vi alle kan samles i himmelen hos deg. Vi venter på jula, men kanskje med ulike utgangspunkt. Men du skal vite det at det er en som venter på deg. Uansett hvordan ditt liv ser ut, så ønsker han å ha noe med det å gjøre. Og det er han som fødtes i den lille stallen, som har gjort noe historisk. Han døde for deg for at du skulle få lov til å komme til himmelen. Og han venter på du. God ventetid.